Visste du at Windows 10 har en innebygd app som heter Kamera, som du kan bruke til å spille inn filmer med? Gå ned på søkeruta, skriv Kamera, trykk på dette ikonet her, og så åpnes denne programvaren som du ser på skjermen nå. Når du kommer inn her, så må du velge mellom her og ta et stillbilde, eller her og trykke på å ta en video. For å starte opptaket, klikker du på denne knappen. Du hører en lyd, du ser at det blir en rød ring rundt opptak borte til høyre, og nederst på skjermen der ser du at opptaket har startet, og du ser en klokke som går. Når du er ferdig, går du bort her og trykker på stopp. Da kan du se nede til høyre har det kommet et bilde, klikk på det, og da åpner du den filmen som du nå har spilt inn. Nå kan du velge å trykke på del oppe til høyre. Her kan du da velge å dele denne med andre personer. Du har også muligheten til å trykke på tre prikker oppe til høyre og velge åpne mappe. Da finner du den mappen som bildet eller filmen er lagret i.